Ja, vi er velsignet som bor i et fritt land og kan samles til påskefest, selv om det er mange som er på, holdt på å si, på andre veier. Så er vi her og får oppleve Guds godhet og nåde. Langfredag, eller Good Friday, er jo den viktigste dagen i menneskehetens historie. Det er jo litt interessant også når det gjelder det med det gamle testamentet, fordi at vi som hedninger, vi står helt utenfor Guds nåde og Guds godhet. Så fokuset var på en nasjon, og det var Israel. De hadde loven, de hadde patriarkene, de hadde velsignelsen, de hadde profetene. Så alt dreide seg om Israel. Og vi var utenfor. Og er det noen av dere som har vært i Israel under Yom Kippur? Er det det? Det er noen som har vært her. Og det er veldig spesielt fordi at Gamle Testamentet hadde sin langfredag, Good Friday. Og den er veldig spesiell. Da hører du ikke biler gå i Israel. Da er det ingen trafikk, ingen TV. Det er lagt ned, det er en hellig dag. Og det som skjer der da går alle til synagogen. Og de som er da kristne, det er jeg, første gangen jeg var i Israel var i 1982, måtte det være. Da fantes det bare to eller tre messianske menigheter, så det var ikke mange kristne den tiden. Men du så, jeg liker meg ofte i en by som heter Netanya ved Middelhavet der, og det er jo en ren jødisk by. Og da kunne du se alle var så pent kledd, store og små, de kom og gikk til synagogen. Men Yom Kippur, det var ikke frelse i det, fordi at det minnes den dagen hvor ypperste presten gikk en gang om året inn i det aller helligste i tabernaklet. Tabernaklet var delt opp i tre deler, det var forgård, og der var brennofferaltet hvor de offret daglig, som minnet om det hovedoffere som skulle komme. Og presten fikk lov til å gå inn videre hvis han tvettet hendene og føttene i tvettekaret som er laget av kvinnenes speil. Nå skal dere høre, hvis han ikke tvettet hendene og føttene, presten, så døde han. Så streng var loven. Og det står som et bilde på at han fornyer sinnet vårt og tankene våre, og kanskje minner oss noe om det du leser om i Johannes 13, når Jesus vasket disiplenes føtter. Og det har ikke generelt med noe med fotvask å gjøre på det sett, men ganske kort, han sier det, Jesus, til Peter, fordi at aldri skal du vaske mine føtter. Ja, får jeg ikke vaske føttene dine, sier Jesus, så har du ikke del i meg. Hva mener han med det? Får ikke Jesus time oss i hverdagen, så han får fornye oss og tale til oss, forme oss, fostre oss, så er det lett for å falle ut av Guds nåde, og vi går vår egen vei. Og der ligger Guds menighet som en main point, fordi at sammen også kan vi være med å hjelpe hverandre. Det har ikke først og fremst med møter å gjøre, men det har med relasjoner og kjærlighet til å hjelpe hverandre. Så det kan være noe som kan være trygt, og som skal være en atmosfære av nærhet, godhet og helbredelse. Det er helt naturlig når en menighet begynner å vokse, at det er folk som blir frelst hver dag og helbredet hver dag. Og du behøver ikke å ha gudstjeneste det på et sted, men fordi at menigheten er du og jeg som er i funksjon, og vi tar med oss de nyfrelste. Det er jo ikke slik at det er predikanten egentlig som skal samle folket, men det er folket som tar med seg mennesker, for de er begeistret for Jesus, for å bli fostret og komme videre.
Så da gikk han inn da i det hellige, og i det hellige var det jo lysestaken, det var tre ting der, røkofferalter og skubrødsbordet. Dette handler om nøyaktig hva som i kristenlivet. Og det får vi komme tilbake til en annen gang. Tabernakel, det står det, he tabernacle among us. Altså det et bilde på Jesus i detaljer. Og jeg husker første gangen jeg leste gjennom de tingene, så forstod jeg jo ingentingen. Og jeg lurte på all verden hvorfor jeg skulle lese de tingene. Men så kom jeg igjen, for jeg leste Bibelen systematisk. Og gjennom det så fikk jeg etter hvert mer og mer tak i det. Nok om det, men da, inn i det aller helligste gjennom et forheng nummer to, der var arken, og på arken så var det noe som heter nådestolen, og på nådestolen sto to engler som så ned på nådestolen. Og en gang kom ypperste presten inn der med blod. Uten blod det ingen forløsning. Uten blod det ingen tilgivelse. Og da måtte han ha med seg blod når han gikk dit. Og da den dagen så var folkeskaren sto utenfor, for de var spent. For han var kledd i den beste drakten. Og der har vi også en interessant bibeltime. Men nederst på drakten så var det en gullbjelle og så et granatepletre. Og hun behøver ikke så veldig mye åpenbaring for å se hva det er. For der troens forkynnelse kommer det åndens frukt. Ja. Men det som de opplevde da, at når han skulle ut igjen, at det dingla i disse gullbjellene, at han ikke var død. For de visste at Gud, han hadde klare retningslinjer. Men da kom han der inn, og så offret han først for seg selv. For sine egne synder, ypperste presten. Og så offret han for folket. Og så kom han ut igjen, og da var folket veldig spent. Og der var syndebukken som han la handa på, og den for ut i ørkenen. Og så kunne han løfte hendene sine over forsamlingen og si, Herren velsigne deg og bevare deg. Og Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Det var velsignelsen som Israel stod under. Vi var ikke der. Men så kom Jesus. Halleluja. Og det å meditere på hva som skjedde denne dagen her, så må vi ha åpenbaring, for korset det viktigste. Det to hovedsannheter som vi kanskje sjelden hører helt ut undervist i Bibelen. To stykker. Jeg i Kristus. Og Kristus i meg. Så skal vi lese litt fra Johannes evangelium. Og så skal vi komme inn på det. Det bare litt vi kan få med oss her, men at du kan få tak i noe av det, for det hjelper oss i den striden vi står. For Guds menighet kommer aldri til å bli den samme igjen. Vel, mange vil ha det som det var før. Men vi kommer aldri, for vi går inn i noen år nå som helt unik. Både når det gjelder utfordringer, prøvelser og vekkelse. Og da må han ha et ydmykt hjerte og be selv, Gud hjelp meg til å bli med, så ikke jeg blir en motstander og står imot og vil ha det slik som det alltid har vært. For Gud en fornyelsens Gud. Han ny hver dag, og får han ikke fornye sinnet mitt og tankene mine, så blir jeg en som sier slik, nei, dette vi ikke vant til. Men da vil det stadig komme på ting som vi ikke vant til. Fordi, men vi må kjenne den hellige ånd, og så må det være noe som også Guds ord klar over. Ja, det jeg helt sikkert. Jeg tror vi skal ha vann på den der, ja. Men da kan vi lese fra Johannes evangelium. Vann der, ja. Takk skal du ha. Fra kapittel 19 og fra vers 17. Takk skal du ha. Han bar selv sitt kors og gikk ut til et sted som kalles hodeskallestedet, som på hebraisk kalles Golgata. Der korsfestet de ham,
og med ham to andre, en på hver side, og Jesus midt imellom. Pilatus skrev en titel og festet den på korset. Det stod skrevet «Jesus fra Nazaret, jødenes konge». Denne titlen fikk mange av jødene lese, for stedet der Jesus ble korsfestet lå nær byen, og den var skrevet på hebraisk, gresk og latin. Derfor sa jødenes øverste prester til Pilatus, «Skriv ikke jødenes konge, men at han sa, jeg er jødenes konge.» Vers 28. Deretter Jesus visste at det var fullført, for at skriften skulle bli oppfylt, sier han, «Jeg tørster.» Nå sto et kar fullt av sur vin der. De fylte en svamp med vinen, satte den på isoppstilk og holdt den opp til munnen hans. Da Jesus hadde fått den sure vinen, sa han, «Det er fullbrakt.» Så bøyde han sitt hode og oppgav sin ånd. Herre, du leder møtet fortsatt, og la hjertene våre få tak i ditt ord, og forny sinnene våre, Herre, så vi kan få lov til å være frimodige som kristne på grunn av hva du har gjort denne Good Friday. Amen. Jesus ble født for å dø på et kors. Ingen kunne ta livet av ham, men han var født fordi han skulle dø for menneskehetens synd. Vi dør fordi vi er født. Det er jo helt klart. Men tenk at fra de første blader i Bibelen så er det profetert om Jesus. Kvinnens sæd skal knuse slangens hode. Denne dagen her for snart 2000 år tilbake, det så ut som det var den største triumfen for djevelen. Og disiplene var livredde, de hadde ikke fått tak i det som Jesus prøvde å si til dem, at han skulle gå opp til Golgata og dø på et kors. Og vi vet jo at Peter prøvde å rettesette han også. Og hva sa Jesus da? «Vik bak meg, Satan, for du har ikke sans for det som har med Gud å gjøre.» Det var Satan som ga inn tanker, for han virker kraftig, på å hindre Jesus i å gjøre det vi kaller hans. Og derfor var han radikal og tok denne djevelens tanke. Ja. Og for djevelen, han kan ikke få tak i det som har med det åndelige og den hellige ånd i våre liv. Og når vi nå går inn i store utfordringer på mange ting, så vil det ikke gjelde de som tror og lever i Guds rike. Og det skal jeg komme kanskje litt mer inn på. Vi har ingenting å frykte, men vi har mye å være glad for og være frimodig, for vi vil være med å se den vekkelsen som bryter fram. Amen. Og den er på vei i mange steder, og vi vil få oppleve den i Europa. Og ikke minst i Midtøsten har jeg sett det i flere år. Den største vekkelsen i menighetens historie er på vei. Det var en som sa lavt, amen. Dere har ikke sovnet enda. Nei. Det er sannheten. Det er sannheten. Det som er så viktig for meg å få tak i, og for deg, og for oss alle, at vi trenger nemlig åpenbaring i ord på hva som skjedde på korset. Derfor sier jo Paulus dette i 1. Korinterbrev også. «Jeg vil ikke vite noe annet iblant dere enn Jesus Kristus og han korsfestet.» Ja. Og når Jesus hang på korset, så var hele menneskeheten der. Du var der, og jeg var der. Og her kommer nemlig det at «jeg var i Kristus». Vi har nemlig dette med den, som jeg sier, den subjektive siden av frelsen og den objektive. Fra Guds side er alt gjort klart for alle mennesker til alle tider. Frelse, helse, frimodighet og styrke. For vi er født inn i et rike med seier. Vi er født inn i et rike med fremgang. Guds rike har aldri kjent til nederlag, for det er et fullkomment rike. Vi vet godt om det. Men da er det spørsmålet hvor mye han har fått tak i oss. Og da er det et veldig interessant ord i 1. Korinterbrev 15, som jeg var innom i dag. Nettopp dette med å være i Kristus.
Vi kan lese det. Der finner du i vers 45 i 1. Korinterbrev 15. Det første mennesket, Adam, ble til en levende sjel. Men den siste, Adam, ble til en livgivende ånd. Det er ikke snakk om den andre Adam. Jesus, han avsluttet den etten som ikke kunne forbedres. Du og jeg kan ikke forbedres. Da kommer vi inn i religionen. Og det er derfor at vi har mange kjekke, fine mennesker i en menighet. Og det er bra, vi trenger det. Men hvis man ikke er avhengig av Gud og den hellige ånd, så driver vi vår egen religion. Og det er forførelse. Den største forførelse som finnes er kristen religion. Ja. Det er ritualene, sangene og alt som går noenlunde på skinner uten å leve i lydighet og overgitt i den hellige ånd og Guds ord. Og det er her vi står nå fremover i Kristi kropp. Alle vil bli prøvd. Om vi vil være med, eller om vi vil stå utenfor. Og derfor er det så viktig for deg og meg å forstå nettopp dette. Jesus, han avsluttet en ett som ikke kan forbedres. Han døde for alle, fullkomment for alle. Og han betalte synderegningen for alle. Og derfor er dåpen, det er to brønner som virkelig trenger å graves opp i Kristi kropp. Og den ene er dåpen, nemlig den største bekjennelsen du gjør i livet ditt, det er når du går og begraves med Kristus, fordi du tror du døde med han der og var ferdig med det gamle livet. Men er du død med Kristus, så er det nye, da står det i 2. Kor 5,17, derfor, dersom noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forganget. Se, noe er blitt nytt. Alt, ja. Og det jeg begynte å lure på, det var nyfrelst. Og da er det nemlig det som er det vanskeligste for oss da. Skal vi nære det nye mennesket, eller la det gamle mennesket, sjelen og synderlegemet vårt herske livene våre? Vi kan ikke leve av følelser, men vi må begynne da å gå inn i Guds ord, som er Gud selv, og la oppstandelseslivet med Guds ord og fellesskap med han, at vi kan få vokse i kjærlighet, i tro og i godhet. Det er ikke grense hva Gud kan bruke et menneske til. Den setter vi. Og det er da den subjektive delen. Hva har jeg fått tak i alt det store og herlige Jesus har gjort på Golgata kors? Hva har jeg fått tak i? Ja, men jeg har det temperamentet, og jeg har de manglene. Ja, det har vi jo alle sammen. Vi er fallets vesener, alle sammen. Og får du ikke høre evangeliet, for nå forkynner jeg evangeliet til dere, så blir vi bare kjempende med oss selv. Vi er fremme til forbønn. Bra, det skal vi gjøre i dag. Vi er for å hjelpe hverandre. Men at du selv ser at Kristus bor i meg og er min styrke og hjelper. Så sier den flesteparten av de kristne hvor jeg er ute og reiser og forkynner nettopp å være en frimodig kristen, så kommer 60-70% av forsamlingen frem til forbønn. Og det er klart, jeg vil gjerne be for dem og styrke dem. Men det de må se, det er nemlig det daglige livet, at de må nære den nye skapningen som er Kristus, og lytte til den nye skapningen. Jeg kan ikke produsere et gram kjærlighet. Jeg kan virke i menneskelig kjærlighet. Det er noe helt annet. Men agape kan ingen av oss produsere. Jeg kan ikke produsere et milligram av tro. Nei, menneskelig tro har jeg. Jeg går på fly klokka 15 hvis jeg hører det går klokka 15. Den sjansen må jeg ta. Men jeg bør ikke ta noen sjanse å handle på Guds ord og utvikle min tro. For troen vår til oss alle må utvikles ved lydighet og åpenbaring av Guds ord. Og det gjelder ikke om du har vært frelst i 60 år som jeg, eller du har vært frelst i 5 dager. Det er en veksttid i Guds menighet.
Så vi slipper alle disse konfliktene og smålighetene av jeg og meisen og ego-egesen. For da kommer alle barnesykdommene opp og opp igjen, for vi ønsker å være frem på arenan. Det er for oss alle det. Men kan du tenke deg, denne langfredag, så har vi et så herlig budskap. Jeg var der. Hele menneskeheten var der. Og det er ikke på grunn av din og min fortjeneste i det hele tatt, men det var av Guds nåde. Og jeg døde ut av en ett som ikke kunne forbedres. Og jeg ble begravet med Kristus ved dåpen til døden, for jeg trodde på det. Og så har han reist opp den nye skapningen i oss, som er frimodig, som har kjærlighet, agape, som har godhet og tilgivelse og styrke. Hva kan vi si til det? Ja, bra. Halleluja! Det er jo mer enn Champions League. Men når vi begynner å se åpenbaringen Jesus har gjort for oss, så blir man ydmyk, man blir takknemlig, og man blir grepet av Guds godhet og barmhjertighet. Det er jo så fantastisk. Vi som var uten Gud, uten fedre, uten håp. Her sitter vi i en hedningemenighet hvor jeg tenker alle er født på ny. Ikke sant? Så har vi fått lov til å komme inn i Guds rikdom, og så har vi fått del i et testamente som forteller hvor rike vi er. Og derfor er det så at vi må hjelpe de unge og hjelpe hverandre til en videre vekst. Og da trenger vi et sted med åpenbaring, med bønnens og troens ånd, så vi kan være med å løfte hverandre og føre Guds menighet videre. Men husk, troen kommer av forkynnelsen. Og det er en nøkkel med å leve med åpenbaringens forkynnelse og få lov til å få tak i troens ord. Hvor troens ord er nemlig dette: han har seiret på alle punkter i mitt og mitt liv. Der vi er svake, og det er mange ting vi kunne nevne opp her, for det opplever vi. Men det er en som har gått igjennom og prøvd alt. Du kan tenke deg at Gud kom ned til mennesket, for det var Gud som hang på korset. Og ikke bare det, men han hang der naken, fordi han fikk gjennomgå. Det skal jeg si deg, i den siste uka, og ikke minst denne langfredagen. Han holdt jo på å dø skjærtorsdagen i Getsemane. Ja. Og han ville ha med seg bønnehjelp, men de tre bønnehjelpene, de sovna. Og de fikk vekkelsesmøte tre ganger. Så dere sover og hviler dere, altså, sier Jesus. Våk og be, så vi ikke kommer i fristelse. Og det er en nøkkel til Guds menighet i dag, til meg og til deg. Våk og be, så vi kan bli stående og bli med nå, for nå kommer det. Halleluja! Og du har bestemt deg for å være med. Amen! Det er Guds godhet og Guds nåde. Det koster noe, men prisen er så lite i forhold til at vi kan ha en evighet og få lov til å tjene Jesus. Noe større enn det finnes ikke. At vi kan være kanaler for Guds nåde og for Guds godhet. Og i dag kunne jeg godt tenkt meg å tale til hele den norske kristenhet. Ja. For jeg er i Kristus, og Kristus er i meg. For det er hovedsannheten og åpenbaringen for at du og jeg skal leve i seire. Mange sier, jeg prøver så godt jeg kan. Slutt med en gang. Si til Jesus, her er jeg, fyll meg. Vi har jo opplevd det alle sammen, ikke sant? Vi har streva og stått på. Og det var jo sagt, når så kom Jesus inn på arena, når du leser Lukas 5, ikke sant? Som bare kommer opp for meg nå. Så sier Jesus, gå ut igjen midt på dagen og fisk. Ja, kast garnet på den andre siden. Ja, men sier Peter, vi har jo strevd i hele natt, vi har strevd hele dagen, vi har ikke fått noe. Han var jo ærlig. Og når det gjelder rapporter fra menigheten også, så prøver vi å gjøre det så godt vi kan. Men å være ærlig, vi trenger ærlighetsteologi, og renser oss. Og så sier vi, Gud, du må fylle meg. Amen, vi har ikke fått noe. Ja, men kast garnet på den andre siden. Halleluja. Ja, ja, på ditt ord, sa Peter.
så vi kan oppleve mirakelet. Og ikke bare et mirakel for seg selv. Han hadde mer som tok fram laksbrødrene, de andre kristne også. Det nok fisk. Og nå får vi besøk av hundrevis av ukrainere her. Og de skal bli frelst alle ihop. Hvorfor det? For du elsker mennesker. Du en menneskefisker. Du har hjem som skal invitere dem til middag. Amen. Ja, men språket, ja, ja. Men de bare ser ditt smil og din kjærlighet, så det nok. Og så, det er så bra. Så tredje påskedag, så det jo et stort møte i Sarons sal, klokka 5. Vi har jo folk helt fra Flekkefjord her i dag. Så fint å se dere da. Amen. Så nå begynner Flekkefjord å komme til Vanse. Men det er jo at da vil det vel være en 500 av disse ukrainerne som bor i distriktet her. Og så vil alle ordførerne være der, og vår gode venn Glenn Tønnesen vil lede det og ha tatt noe av initiativet. Og vi ber for dette, og nettopp dette med kontakten. For alle de tror på Gud. Og en hel del er helt sikkert født på ny, og en hel del ikke. Men at de da får bli ført inn i et sted hvor det er åpenbaringsånd. For skjønner du, jeg var så takknemlig en desemberkveld i 61 at jeg kom til en menighet, for jeg gikk jo i kirken enkelte ganger, ikke for å si noe negativt om det, men jeg fant ikke fram, og jeg var kalt av Gud i årtider. Men som en 22-åring ung businessmann, så sier Liv på en, det står hjertelig velkommen her. Jeg visste jo ikke hva vi hadde kommet til, men vi kom jo inn da, at det visste var en pinsemenighet. Kan du tenke deg? Farlig. Nei, og blir jo sittende på siste benk. Og der var det en hellig hånd, og så var det ettermøte og muligheter til å bli frelst. Og det var ikke noe sånn radikalt med meg, langt ifra, men det var hjelp. Tenk på det. Halleluja. Hvilken nåde! Og de skal få møte deg og meg, halleluja, som full av den hellige ånd og kjærlighet, så vi kan ta vare på dem. Og så kommer vi ut mer av dette ego-livet vårt. Vi synker ned, vet du, hvis jeg skal bare bli opptatt med meg selv og mine teorier. Men å elske mennesker, gi dem evangeliet, og vi skal få se mange vil komme til troen. Amen. Det var innledningen. Skal vi gå til annen kor? Hebreerbrevet underviser mye om disse tingene her. Men jeg skal bare ta litt fra 2. Korinterbrev 5. 2. Korinterbrev, det 5. kapittel, er en av de viktigste kapitlene vi har i Det nye testamentet. Det er så kraftig åpenbaring der, skal vi høre. 2. Korinterbrev 5. Min kone, hun har jo lagt ut fra Jesajas 53, fint. Men da står det. Jeg har jo sitert 5:17. Om noen er i Kristus, står det, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Det er jo voldsomt radikalt, ikke sant? Så når Jesus døde på korset, så det var Jesus død som døde døden. Det var en død som måtte til for å dø døden. Så den blir tilintetgjort. Men det er en fiende. Hør her, døden er jo ikke det siste. Død betyr atskillelse. Og det å få lov til å være i begravelser, og få lov til å få berette i begravelser, hvor den som er død har gått hjem til Jesus, er jo et fantastisk vekkelsesmøte. Den som lever og tror på meg skal aldri evighet dø. Og det var fantastisk. Det ligger en kropp der, han som har bodd eller hun er bortreist og dratt hjem til Herren. Kan det bli noe bedre? Så da må du få med hele forsamlingen til å si halleluja. Hvis det er det sorg, hvis det er for de som er i nær kontakt, det forstår vi, for det, når du har kjærlighet. Men vet du hva Jesus sier om dette? Han sier, jeg går ned i haven for å sanke liljer. Halleluja. Han tar noen liljer da og liljer da, og tenk å få strid, troens gode strid, og få lov til å komme hjem. Amen. Hvilken nåde og hvilken godhet. Skal vi lese videre? Men alt dette er av Gud, han som forlikte oss selv med Jesus Kristus. Og så gav han oss, altså forsoningens tjeneste, forlikelsens tjeneste. Det som har gått igjen i meg i mitt sinn i dag, forsoningens tjeneste.
Og vi trenger den innad I menigheten. Være ærlig med hverandre, tilgi hverandre og velsigne. Du må lære deg å velsigne andre. Ja, jeg venter at noen skal gjøre det og det for meg. La Guds ånd få møte deg, du som har vært kristen I lang tid. Begynn å oppsøke noen andre. Begynn å gi, så skal du gis. Et godt smil, en god telefon, en god oppmuntring. Bestem deg for å oppmuntre en hver dag. Livet ditt, vet du, blir en velsignelse. Ja, det gjør det. For den som velsigner skal trives. Og da blir det trivelig å være sammen med deg. Amen. Halleluja. Og ikke, jo, har han gjort noe galt nå? Den der åket må vi bort ifra. Og så får vi lov til å være med og heie på hverandre. Amen. Og da når det helt frem til Flekkefjord. Amen. Fra Vanse til Flekkefjord. Til Kvindesdal. Til jordens ender. Ok, vi leser videre. Der står det. Men alt dette av Gud, ja, som forlikelsen tjeneste. Og så står det, for Gud var I Kristus. Legger du merke til det? For Gud var I Kristus, så forlikte verden med seg selv. Og det skjedde på korset. Det var Gud som der. Amen. Han hang der, han tok på seg. Så han ikke tilregner dem overtredelsen deres. Og har nedlagt ordet om forlikelsen I oss. Så vi da ambassadører for Kristus. Alle dere som født på ny her, har blitt satt høyt. Ved at du ble født på ny, så har Gud kalt deg til ambassadør I Guds rikes tjeneste, så du sendemann og ambassadør til å bringe hans budskap ut I verden. Du har fått autoritet til det. Ja, ikke bare noen få. Ikke bare de som står på en prekestol. Nei. Alle som født på ny ambassadører. Det nummer en. Og ikke bare det, men du kongelig prest også. Og hva har du gjort for å få det? Ingenting. Du født inn I det. Hva har kronprins Håkon, hvor mye har han betalt for å være kronprins? Hvor mye har han bedt for å bli kronprins? Ingenting. Han født inn I den familien. Han født inn I den kongelige familie. Og du jo født mer enn inn I en kongelig familie. Du har Gud som far og kongelig prest, halleluja, og ambassadør. Gratulerer, og folket sier. Ja, amen, ja. Hva sier dere på denne benkeraden her? Hva sier dere til det? Ja, det bra. Det bra. Forstår dere at vi trenger åpenbaring? Ja, for jeg kan preke det. Men altså det å ha tak I det selv, ikke sant? Det derfor det levende, og at vi kan få lov til å gi det videre. Så vi da ambassadører for Kristus, som Gud selv inderlig formaner ved oss. Vi ber på Kristi vegne, la dere forlike med Gud. For han som ikke kjente til synd, gjorde Gud til synd for oss. Og her har vi dybden I forsoningen, som jeg ser det. Når Veldig til grei her da. Når Jesus ropte Eloi, Eloi, sama sabachthani, så sier han, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Da ble Jesus gjort til synd. Hadde han synda? Nei, for all del. Men han var syndoffere, og Gud forlot han. Hva fikk han smake? Helvete. Og så ble all synd, verdens synd, lagt på han, så hans hjerte brast. Kan du tenke deg, ingen av oss som kan fatte det. Men det dybden I forsoningen. Amen. Når han da henger på korset, det utrolige smerter, fysisk, som ikke vi kan fatte, men den største, det var når hans hjerte brast. Og han roper I fortvilelse, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Det var for deg, jo, det var for deg og meg. Amen. Halleluja. Så det ingen som kan komme dypere ned. Det nåde for alle. Og ny nåde for alle. Det så bra. Men skulle ikke vi da, når da vi I Kristus,
Och Kristus är i mig och dig. Som han är min frimodighet. Han är min visdom och styrke. Amen. Och genom det så får vi lov till att vara ambassadörer, kungliga präster, göra förbön, bönelivet ditt. Och vilken betydning det har för ett rättfärdigt människas bön uträtter mycket. När Gud ser på dig och mig, vad ser han? Han ser Kristus. Ronald och jag, vi har ju helt olika uppväxter, inte sant? Men han är lika mycket rättfärdiggjort som jag är. Jag varken drack eller banna. Betalte min skatt. Och jag var ju omtrent frälst, Ronald. Intill Gud begynte att lyse in. Och det var en tid efter jag blev frälst. Att synd är inte det yttre. Men det är stolthet och hovmod som är huvudsynden till den gamle faren som var plantad i syndefallet. Och det kan bara korset ta sig av. Skjønner du, Gud kan inte hantera hagen din hvis inte du är ärlig och själv tar tak i ugräset som stadig växer där i sin och tankene dine. Men därför är Jesu blod under renselse när vi vandrar i lyset, lika som han är i lyset, då har vi samfund med varandra och Jesus hans sons blod renser oss från all synd. Yes. That's the message. Amen. Så det är så viktigt. Vi kommer tillbaka till husets ingång när det gäller förkynnelse av evangeliet. Och genom evangeliet så hör ju helbredelse till. Så vi kan vara med och hjälpa varandra och styrka varandra. Så denna Good Friday, det är en ny dag att han renser, fyller oss och griper oss och hjälper oss. Detta var i grunden en kort inledning. Mediter på det. Vær opptatt med Jesus, så vil du se ting du aldrig har sett før. Og det vil gripe dig, styrke dig, helbrede dig. Halleluja. Så Jesus, jeg takker dig for ditt ord. Takk for seieren på korset, som er evig, fullstendig for alle mennesker i hele verden. Du gjør ikke forskjell på noen. Vi er like mye elsket alle sammen. Tack för de människor idag som tar emot ett evangelie och blir frälst och född på ny. Tack för vi får låta att vara en menighet där som står samman, älskar dig, tillgiver varandra och älskar varandra. Låt det vara en tillträckningskraft i livet vårt att vi blir fyllt med den helige ande och att vi vandrar i lyset, så har vi samfund med varandra. Det priser jag därför i Jesu namn. Amen. Amen. Halleluja. Vad gör vi nu då? Dansa lite. We take a dance for the glory of God. Nu vi kan bara locka ögonen dina lite grann. För jag fick något för jag gick upp här. Du som är här idag, har Gud talat till dig att detta är dagen hvor jag kan få låta inviga mitt liv på nytt. Jag kommer idag, Herre, och du fyller mig med den helige ande. Du renser mig. Du känner av behov för det att vi kan be för varandra. Är du här, så kan du lyfta upp handen din, så ska vi be för dig. Lyft den höjt upp. Gud välsigne dig. Är du här som är sjuk? Ja, Gud välsigne dig. Är du här som är sjuk, så ska vi be för dig. Tack för det, Herre. Amen. Tack, Herre. Nu vill jag bara tacka dig för de som har rokat upp händerna sina här. Låt de få känna det att du älskar dem och oss alla samman. Halleluja. Kan dere si efter mig? Kan dere det? Tack Jesus. Jag tror på dig. Du bor i mig. Och jag var i dig på korset. Det bekänner jag. För det är sanningen. Och tack att nu lever du i mig. Jag är rättfärdiggjort. Och du hör mina böner. Ge mig uppenbaring och kraft till att se detta. Jag priser dig Jesus.
helbred alle mine sykdommer og løs meg fra alle mine plager. Og hjelp meg der jeg attackert av onde tanker. Ditt blod renser meg i dag. Og din ånd fyller meg. Jeg priser deg for det. Amen.